De hylla i går at de sto sammen om kritikk, men bak ulma det en litt krass debatt om hvem som har tatt mest ansvar. Statsråder og de med andre viktige verv må ta ansvar for feil på det området de styrer. Jeg hadde ønskt vi var samlet om det, sa Senterpartiet i går, og peka med det på Høyre, som ikke signerte på den formuleringen. Nils Bjørke, du er Senterpartiets mann i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Hvordan tek Høyre ikke ansvar? Nei, det jeg hadde yngst var at her er det alle utenom Høyre som peker tydelig på at å ha en ansvarskultur er avgjørende for norsk politikk. Og det er noe som kontrollkomiteen kan ta tak i, så er det nettopp å vise til at det er viktig at man har en ansvarskultur i norsk politikk. Og jeg mener at det hadde stått seg at en samlet komité hadde stått på det, men jeg er veldig glad for at resten av kontrollkomiteen støtter oss i denne saken her. Og jeg tror det er viktig for arbeidet fremover, for tilliten. Dette handler jo stort sett om å styrke tilliten til norsk politikk blant folk flest. Ok, men hva betyr ansvarskultur rent praktisk her da? At Erna Solberg skulle gått eller tatt en konsekvens, eller hva betyr det? Nei, det betyr er at når det dukker opp slike saker, så må faktisk en regjeringsmedlem ta ansvar for det arbeidet de har ansvar for. De må ta ansvar for det de har gjort, selv om det kanskje ikke er personlige feil som er gjort, men de må ta ansvar for sitt departement og det som er gjort der. Og vi mener, og vårt poeng var jo å vise til at her er det to statsråder som har gjort det, og godt. Selv om man ikke vet om det personlig har gjort så mye feil, så er det viktig. Rettverkstuen og Borten Moe. Ja, og det er litt av vårt poeng her, men jeg mener dette burde kunne en samlet komité stått. Hvorfor tror du Høyre ikke er med på formuleringen om å opprettholde en ansvarskultur da? Nei, det er noe min subjektive oppfatning er jo at de her prøver å ha ikke lyst til å ha for hard kritikk av Solberg, selv om de er med på sterk kritikk der, og da mener jeg det burde være grunnlag for å kunne stått på dette uten at det hadde endret på det totalsynet. Petter Christian Frølich, Høyre-politiker og leier i kontroll- og konstitusjonskomiteen. Hva synes du om ansvarsformuleringen fra alle de andre partiene? Vi løser dette på en litt annen måte. Vi skrev et eget avsnitt rett ved siden av, hvor vi sier oss enige i at selvfølgelig må statsrådet ta ansvar for sånne saker å gå av. Det vi ikke ville være med på var den nesten litt komiske hyllesten av regjeringen som var lagt inn i formuleringen, hvor man lovpriser Støre-regjeringen som et godt eksempel på ansvarskultur. For med all respekt å melde, det var vi ikke enige i. Det har vært en regjering med unormalt mange skandaler. Noen av de har gått av. Det skulle strengt tatt bare mangle, spør du meg. Noen av de sitter fortsatt. Det er alltid interessant med en diskusjon om ansvarskultur. Men å gå med på å si at Støre-regjeringen har gått foran som et eksempel, det ville vi ikke være med på. Det er ikke noe mer dramatikk i det enn at vi laget vår egen alternative formulering. En komisk hyllist av Støre-regjeringen. Vi er jo til sterke avstand for. Og det hadde ikke vært noe vanskelig hvis det yngste var med i den første delen av avsnittet. Kunne jeg være med på det og gått ut i videre merkene her. Så poenget mitt er at for meg oppfatter jeg at, og det jeg også sier at det er ikke kontrollkomiteens oppgave å påpeke dette. Jeg mener det akkurat i kjerneverksamheten, vi hadde Harberg-utvalget som viste til at kjerne i den parlamentariske kontrollen er nettopp å ta politisk basert, politisk skjønn i komiteen, så lenge det ikke er partipolitikk. Men mener du at partiet på rødgrønn side egentlig bidrar til å opprettholde ansvarskultur gjennom at det er statsråder som har gått da, mens Høyre gjør det ikke? Nei, det sier jeg ikke, men derfor, jeg sier at det er veldig viktig at ikke, og at statsråder har gått er med å Dere framhever jo at de regjering har tatt ansvar på den måten. Det har de gjort. Og samtidig så retter vi kritikk til egen regjering, for vi mener at de har ikke vært gode nok, og de må rette opp. Og vi kommer jo med mange fellesmerkner på å gjøre det bedre. Men poenget er at vi må kunne være tydelige på at en ansvarskultur er avgjørende for norsk politikk, selv om vi mener det er feil i dagens regjering. Vi skriver akkurat det samme, men vi er ikke med på å si at Støre-regjeringen har gått foran som et godt eksempel. Vi mener at det er veldig bra at to av statsrådene gikk av for de habilitetssakene de hadde. Det er også to statsråder som er under politietterforskning, så jeg mener at det skulle bare mangle. Det komiteen gjorde med å gå for langt var også å begynne å det er en sånn trompetfanfare for hvor flott og eksempel dette var. Det er det ikke. Hvis du spør de som lytter på
på denne sendingen nå, om de ser på Støre-regjeringen som et skinnende eksempel på ansvarskultur, så tror jeg ikke de kjenner seg igjen i det. Derfor ville vi ha en litt annen nyanserende... Tror ikke du de som lytter på denne sendingen nå merker forskjellen på at i Støre-regjeringen er det en del statsråder som har gått av? Erna Solberg er åpenbart fredag. Ja, men det er fordi at hun gikk av i et valg. Det er en markant forskjell på å sitte som statsråd og svare til Stortinget og gå av hvis man gjør noe feil, eller å være partileder i opposisjon, og så avdekkes det feil fra fortiden. Da er det helt andre ansvarsforhold. Da er det først partiet som må ta stilling til hvem som skal sitte, og til syvende og sist velgerne. Så det er to vidt forskjellige spørsmål. Hun har vært klar på også at hadde hun sittet som regjeringsleder, så måtte hun selvfølgelig tatt en diskusjon med, og det ville blitt en diskusjon på Stortinget om hun kunne fortsette. Men det er altså to helt forskjellige situasjoner. Men nettopp derfor så det var så bra, hvis man samlet kom til å ha sagt at det var en viktig ansvarskultur. Her kunne de være med, og jeg mener dette er akkurat i kjernen av kontrollverksamhet, og det er viktig at vi bygger opp videre. Bjørke, er det utvist konsekvent ansvarskultur fra de regjeringene når enkelte statsråder har gått og andre åpenbart sitter videre trass kritikken? Alle sakene er ulike, og jeg må se hver enkelt sak for seg hvis den skal behandle folk likt. Men som sagt, vi har også kritikk til regjeringen at de må forbedre seg. Dagens regjering har heller ikke gode nok regler, og de må forbedres. Ja, nei, dette er en type sånn debatt som jeg tror folk ikke helt skjønner noe av. Det folk må sitte igjen med, som det klare inntrykket er, at alle partier på Stortinget er enige om at det er viktig med en ansvarskultur. Alle partier på Stortinget er enige i at de som gjør feil i regjering svarer til Stortinget og må i ytterste konsekvens gå av. Det vi var uenige om, Nils Bjørke, var denne setningen om at Støre-regjeringen var et flott og skinnende eksempel på ansvarskultur. Det er ikke kontrollkomiteens oppgave å sitte og rose Støre for det som har skjedd, men vi registrerer at to statsråder har gått av. Det er bra, det skulle bare mangle. Takk til Peter Christian Frølich, takk til Nils T. Bjørke.